Nå skal vi se på produksjonskostnader knyttet til maskinene dine. Hva maskiner er det snakk om? Vi har to helt nye maskiner som kostet 875 000, altså 1 750 000 til sammen. Og hvor lenge varer en sånn maskin? Cirka 7000 timer. Ok. Maskinkostnad, eller det vi kaller avskrivning, det blir 875 000 kroner delt på 7000 timer, og det er lik 125 per time. Årlig avskrivning for maskinen når du har 2800 timer som du kan fakturere med, blir dermed 2800 ganger 125, og det er lik 350 000 kroner. Da blir avskrivningstid beregnet sånn 1 750 000 delt på 350 000, som blir 5 år. Og det er jo ganske fornuftig når det gjelder denne type maskiner. Nå har vi kommet frem til den kanskje største utfordringen, og det er å lage en oversikt over alle de kostnadene som kommer i tillegg til dem som vi allerede har fått på plass. Disse heter andre driftskostnader, og dem må du også dekke før selskapet ditt går med overskudd. Ja, hva kostnader tenker du på da? Ja, du nevnte jo vedlikehold og lokaler dere holder til i. Eier dere eller leier dere? Vi leier. Månedsleien, den vet jeg. Ja, men det er flott. Men hva med strøm, forsikringer, telefon, internett, regnskapsføring, kostnader ved å delta på nødvendige kurs, PC for å regne på anbud, og sist men ikke minst julebordet? Oi, her trenger jeg 4-5 minutter, nei. Ja, disse kostnadene var ganske store, de. Her er oversikten, og som du ser så har jeg årlige andre utgifter på 896 000 kroner. Ja, det er dyrt å drive egen bedrift. Og får vi disse kostnadene inn i kalkyler, så ser vi at de utgjør 320 kroner per maskintime. Da kan vi sette opp en kalkyle over kostnadene per maskintime. Og for ordens skyld så har jeg også satt opp kostnadene på årsbasis. Ja, det var litt mer oversiktlig, ja. Du kan bygge opp kalkyler per regnskapspost, sånn som vi har gjort her. Men mange tar alltid en smekk og opererer kun med totale kostnader per maskintime, som her er ca. 900 kroner. Ok, så dette betyr altså at dersom jeg fakturerer 1000 kroner per time, vil omsetningen bli 2,8 millioner uten varekostnadene, og få et overskudd på 2,8 millioner minus 2.522.800, 277.200 kroner i året. Ja, det blir fort penger, det.